Jeg har jo alltid hatt lyst til å bli god i idrett, for det var noe jeg behersket ganske bra. Om jeg driver med fotball eller om jeg driver med sykkel, så har jeg gjort det ganske bra. Så jeg har alltid lyst til å bli idrettsutøver. Da. Så, men til slutt så er det noe langrennsløper jeg har lyst til å bli. Da. Hei, Matti Stenshagen, 19 år og går for Forbø Skiklubb. Jeg har alltid likt å holde på i fysisk aktivitet, og så ville jeg jo fotballspiller å bli. Men som årene gikk, så var jeg kanskje i langrenn, så var jeg alt opp til meg selv. Og det var jo det jeg likte. Jeg var kanskje ikke den beste lagspilleren, så jeg passet egentlig langrenn ypperlig. 19-åringen har en rekke sterke resultater de siste sesongene. Som førsteårs junior vant han blant annet Norgescupen sammenlagt. Denne sesongen har han gått til topps i et sterkt startfelt under Gårdåsprinten, men hans største øyeblikk kom i finske Rovaniemi. Nei, det er kanskje ikke så stort, men jeg vant i nordisk juniorlandskamp som 18-åring. Da gikk jeg et ganske bra skirenn. Jeg vant vel med godt over 30 sekunder. Og den følelsen jeg gikk da, jeg ble på en måte aldri sliten. Jeg kunne gå og gå, og jeg hadde følt det rå. Så det er jo en følelse å prøve å finne tilbake til det her også. På veien mot toppen blir det naturlig nok mye trening, men det er viktig å finne balansen og få nok hvile. Det er jo viktig å ha mye overskudd som langrennsløper. Du har jo en jobb å gjøre på dagen, så det er viktig å bruke ettermiddagen og kvelden godt da, på restitusjon. Så det blir jo en del timer i senga. Det er viktig å finne en god liggeposisjon, altså får mye overskudd. Kan du ha armene her, kan du ha dem bak huet, så du trives bra da, når du slapper av. Så kan du enten putte på noe headset og se på en film, men hva enn du vil se på. Selv om 19-åringen har flere seier i sprint, er det i de lengre løpene han trives best. Nei, distanse klassisk har vært der jeg har hedda meg best, så er det kanskje den jeg har størst forhåpninger til. Mattis har allerede kommet godt i gang denne sesongen. Hovedmålet kommer i Romania i slutten av februar. Målet er så klart å gjøre det bra i junior-VM. Jeg har lyst på gull der. Så det er første tenk på når jeg står opp og siste tenk på når jeg legger meg. Så det er jeg trener for om dagen. Under åpningshelgen på Beitostølen valgte Mattis å gå på blanke ski. Stakerevolusjonen er også noe disse unge løperne må ta inn over seg. I forhold til World Cup og Ski Classics, så er juniorlandslagsløperen positiv til begge deler. Nei, først og fremst så vil jeg jo gå World Cup, men Ski Classics det er interessant det også. Det er jo med rå den som driver på der også. Og det å stake 59 mil, det er kult det også. Jeg har jo lyst til å prøve etter hvert også, men først og fremst så er jeg World Cup. Jeg har lyst til å få begynt å gå. Langsiktig har han en drøm han nok deler med de fleste andre unge langrennsløpere. Den store drømmen er jo å bli verdensmester og olympisk mester, som er drømmen. Vi har kommet frem til Sprint Challenge, og det er Mattis Stenshagen som står på start, og han står litt annerledes enn de andre utøverne, Oddbjørn. Ja, han gjør en såkalt sprintåpning, og så ser vi han virkelig skal trøkke til starten her. Jeg synes vel at dette blir mye kaving og mye opp og ned. Kjenner seg ikke over stavene, og skyve blir litt sånn midt imellom der, men han får med seg farten da. Og kommer i mål på 23,9. Nei, jeg synes jeg hadde en ganske bra start, men samtidig så har jeg litt lite skifølelse enda. Så ut av siste svinget så bomma jeg ganske greit. Så det var en dårlig avslutning. Så litt irritert på meg selv. Ja, tross en litt dårlig avslutning så ender Mattis Stenshagen 0,7 sekunder bak Herman Martin Semeyer og på en foreløpig andreplass. Mattis ligger litt grann dårlig an med tanke på at det fortsatt er to stykker som kjemper om en plass i superfinalen.